rykke nær til meg, sier Herren. Være min nærhet, sier Herren. Og jeg skal gjøre store, forunderlige ting blant dere, sier Herren. Hold dere nær til meg, sånn som jeg vil holde meg nær til dere. Jeg vil ha dere helt inntil mitt hjerte, sier Herren. Fordi jeg elsker dere med en evig kjærlighet. Og jeg vil føre dere fremover, sier Herren. Jeg vil føre dere fremover i kjærlighet. Og jeg skal gå foran dere, og jeg skal gå ved siden av dere. Og dere vet at jeg er i dere, fordi jeg elsker dere med en evig kjærlighet. Vær lydig, sier Herren. Gå på den veien, sier Herren, som jeg har lagt foran dere. Og dere skal få se at jeg skal gjøre store ting midt iblant dere. Men jeg er avhengig, sier Herren, at dere er lydige, at dere lytter til meg når jeg legger ord i dere, sier Herren. Men vær frimodig, sier Herren. Vær ikke redd, for jeg skal gå med dere. Jeg skal gå foran dere. Jeg skal gå ved siden av dere. Jeg skal legge alt til rette for dere. Så vær lydig, sier Herren. Vær lydig, sier Herren. Fordi jeg skal gå med dere. El Shaddai Shapantunia Lehendia Abbasikini Shapwandu Imbalakwandua. Amen. Har jeg ikke sagt det? Se dere ikke rådvill omkring. Vær ikke engstelig. Vær ikke redd for det som denne verdens fyrste prøver å skremme dere med. Vær ikke redd. Bare gå frimodig, fordi jeg skal være med dere. Gå ut i hele verden, har jeg sagt til dere. Gå ut i hele verden og forkynn budskapet. Derfor så sier jeg, vær lydig, sier jeg. Vær lydig, sier jeg, Herren Gud. Og jeg skal være med dere. Jeg skal lede dere ved min gode hellige ånd. Min gode hellige ånd skal være med dere. Dere er trygge. Dere er trygge, sier Herren. Jeg elsker dere med en evig kjærlighet. Jeg vil holde dere nær til mitt hjerte, og jeg vil føre dere frem i trygghet, sier Herren. Bare gå, sier Herren. Her står det med skyld. Amen. Hva er det vel som gjør at hjertet brenner? Yeah.
sanningens ro. Då ligg med Jesus på leiren här. Då inte ligg, inte mig här. Här både tunge och bonde fri. Här är det alltid svilen i. Då ligg med Jesus och lejne är. Den största räddom får lösning här. Så lada komma, kan komma vill. I mig den stade ska springa till. Där ligg med Jesus och lejne här. Vem kan då stanna i mod oss här? Och snart så kommer den synda kär. Då vi ska sjå honom slik han är. Då vi vi är väldigt spänt. Tack Jesus. Tack Herre. Välsigna gåvorna. I Jesu namn. Det är så härligt det som Astrid kommer med det där när du inte har någonting. Det är då du har det. För jag känner så som efter en sån helg då så är det gärna då är jag så tom, jag är så tom som jag det är jag sån ordentlig klut. För att jag ger absolut allt så när vi stod här i ringen så tänkte jag nej. Det är ingenting. Men det är så gott att du har plötsligt alltså då flammer Guds kraft upp. Och så sker det ting. Och det är så otroligt gott att veta det att när du egentligen tänker att det är då Jesus kommer till. Och då är vi innanför allt samma för att när vi känner oss starka så är vi inte så starka allikevel. Men när vi känner att vi är svaga, det är då vi verkligen det är det han som tror till. Det är sant. Och det är helt nydligt och det är väldigt fortsatt är det rart att vara sista kvällen. Jag skönner inte alls det här. Det är ganska otroligt dessa här dagarna har gått så och det är ju flera som har rest hem nu va. Men allikevel så är det sån att jag satt och tänkte det, så tänkte jag, kära Gud, vad du gör på dessa helgerna. För det är sån allredan på fredag så hade vi två helbredelser. Vi hade folk som inte hade bett för folk för i det hela som fick lov att erfara att Gud brukte dem till att till att förlösa helbredelser. Människor blev mötta av Gud på så kraftigt vis. Det har varit det är helt förunderligt alltså var enaste gång så sker det. Så mycket. Och så mycket som jag ändå inte har fått greje på en gång. Folk har haft syner. Folk har haft upplevelser med Jesus. De har sett Jesus. De har ligget under Guds kraft och Jesus har snackat med dem. De har haft drömmar, de har haft bilder, de har haft netten är ganska intressant här har jag skönt. Och det är sån alltså även om vi inte är så väldigt många så är jag väldigt glad för att vi inte har de skarorna. För att när vi är färre människor så har vi möjligheten att ta vare på varandra på en ordentlig måte. Är det något gärnt med lyden? Ja, lite. Är lite sån igenklang? Eller ett eller annat? Ett eller annat? Ja, det ligger i gränsen. Akkurat på gränsland. Ja, det måste vara. Ja, vi liker att leva på gränsen. Vi lever lite på kanten hela gängen. Det är gott att vara lite på kanten. Det är så att
Jeg husker jeg våkna på fredagsmorgen nå, tilbake til dette her med å være tom. Jeg våkna på fredagsmorgen og tenkte, å, nå kommer folka, nå skal vi fyre løs, nå er det liksom. Og jeg våkna, og jeg synes sånn, egentlig jeg orket ikke å lokke opp øynene, så tenkte jeg, tomt. Kjære Jesus, jeg er helt helg foran meg, og det er tomt. Kan jeg dra igjen? Ja. Du får litt løst til det når du kjenner at det er tomt. Men du vet at det, liksom når Jesus fyller på, så det blir sånn at hvis vi kjenner på den tomheten innimellom, hvis vi kjenner på det, vi kjenner på den tørsten, vi kjenner på den sulten, så drar det oss tettere inn til Jesus. Det gjør oss mer desperate, det gjør at vi spiser på en helt annen måte, vi drikker på en helt annen måte, vi blir skikkelig glupske. Og da heller jo han på så det holder. Så jeg tror det er veldig bra at vi innimellom har det at vi ikke kjenner noe, ikke føler noe. For da kan vi virkelig oppleve at da dras vi inn i Guds hjerte. Og det er veldig sterke ting. Og det jeg har tenkt på, sånn, jeg har jo ikke vært helt blåst da. Altså, selv om noen av dere kanskje har trodd det. Ja. Så har jeg vært til stede. I hvert fall i ånden. Og det som jeg har tenkt på hele veien, jeg har tenkt liksom... Jeg snakket om det så vidt på fredag, tilbake til husets inngang. Tilbake til huset, der det startet. Og jeg har liksom sett på netthinna mi, så har jeg sett, liksom, jeg har sett alt startet ved korset. Og det er noe med dette her, når vi har hatt det sånn helg, vi forkynner om ild, vi forkynner om kraft, vi forkynner om det. Men jeg tenker vi må på en måte avslutte der hvor vi begynner. Vi må avslutte ved korset igjen. Så jeg har veldig lyst til at vi skal litt grann hit og dit, så hvis du har med deg Bibel, så må du gjerne henge med så godt du kan. Vi skal til Kolosserbrevet. Kolosenseren. Kolofenomenabelt, var det en som sa. Takk, Jesus, for at du er her. Takk at du berører oss. Takk at du styrker oss, og du setter fokusen der hvor han skal være. Kolosserbrevet er bare så enormt. Det er, jeg har lyst til å begynne på kapittel 1 og bare lese hele, men det er kanskje ikke sånn man skal preke. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Oi, oi, oi. Vi skal i Kolosserbrevet, først i kapittel 1, vi skal bare ta noen vers bortemellom, så bare heng på. Og jeg har lyst til å lese alt dette, jeg kan jo ikke det, Jesus hjelper meg til å vite hvor jeg skal lese. Vers 19. For det var Guds vilje å la hele sin fylde ta bolig i ham, altså i Kristus. Hele sin fylde. Hele Guds fylde. Det er mye det. Det er utrolig mye. Og så, og ved han forlike alle ting. Alle ting. Med seg selv. Da han gjorde fred ved blodet på hans kors. Ved han. Enten det er de som er på jorden, eller de som er i himlene. Og så dere som før var fremmede og fiendere av sinnelag i deres onde gjerninger, har Gud nå forlikt med seg selv. Ved hans kjøds legeme ved døden. For å stille dere fram hellige og ulastelige og ustraffelige for sitt åsyn. Vet du, du er hellig og ulastelig og ustraffelig. Ja, men du vet ikke hva jeg har gjort, Solfrid. Ja, men du vet, det, Bibelen vet godt hvor du er igjen. Du er faktisk hellig, ulastelig og ustraffelig for Guds åsyn. Fordi Jesus har tatt straffa. Jesus har helliggjort deg. Jesus har gjort dette ferdig. Og dette må du tro på. Det er din jobb. Du skal tro på det. Og hvis du tror på det, så er det ditt. Om dere bare blir ved i troen, grunnfestet og faste, og ikke lar dere rokke fra det håp som evangeliet gir. Og evangeliet har dere hørt. Det har blitt forkynt for hver skapning under himmelen, fordi jeg, Paulus, blitt en tjener. Og så skal vi bare hoppe over i kapittel 2.
fra vers 6. Like som dere altså tok imot Kristus Jesus som Herre, altså på samme måte som dere tok imot Kristus Jesus som Herre, så vandre i ham, rotfestet og oppbygget i ham, grunnfestet i troen, slik dere har lært, rike på takk. Se til at ingen får fanget dere med visdomslære og tomt bedrag, etter menneskers tradisjoner, etter verdens barnelærdom, og ikke etter Kristus. Vi må ha blikket festet på Jesus hele veien. Vi må ha blikket festet der hvor kilden vår er, der hvor sannheten er. Det er sannheten som setter oss fri. Og det står videre. For i ham, vers 9, i ham, altså i Jesus, bor hele, der kommer det igjen, guddommens fylde legemlig. Og i ham er dere blitt fylt. Han som er hodet for enhver makt og myndighet. I ham er dere også blitt omskåret med en omskjærelse som ikke er gjort med hender, ved at kjødets legeme ble avlagt ved Kristi omskjærelse. I det dere ble begravet med han i dåpen, og i den ble dere også reist opp med han ved troen på Guds kraft, han som reiste Kristus opp fra de døde. Dette er evangeliet, dere. Dette er evangeliet. Dette er de gode nyhetene. Dette er det du skal forkynne. Også dere var døde ved deres overtredelser og uomskårne kjød, men Gud gjorde dere levende sammen med Kristus, i det han tilga oss alle våre overtredelser. Dette skjedde på korset. Han utsletta skyldbrevet mot oss, som var skrevet med bud. Det som gikk oss imot, det tok han bort da han naglet det til korset. Han avvæpnet maktene og myndighetene og stilte dem åpenlyst til skue da han viste seg som seierherre over dem på korset. På grunn av det her, fordi det er gjort, fordi det er sånn som det er, la derfor ingen dømme dere. For mat eller drikke, med hensyn til høytider, nymånedager og så videre og så videre. Dette her er bare skygger. Altså dette her er sånn, dette burde vi jo kunne utenatt. Men på grunn av at Jesus Kristus ble naglet til et kors, så utslettet han skyldbrevet som var skrevet imot oss med bud. Hvilke bud? Skal ikke, må ikke, ta ikke, rør ikke. La ingen legge sånne åk på deg igjen. For du er satt fri ved at Jesus betalte prisen på korset. Og det som jeg liksom har fått, som jeg liksom har tenkt sånn på hele veien, jeg vet ikke egentlig hvorfor jeg har, men det har vært så for meg dette her med at Jesus, han ble slått, han ble piska, han ble mobba, han ble hånet. Jeg leste til og med her, jeg har ikke lagt merke til det før, det står det at de la en skinnende kappe på ham. Ikke nok med at de la en kappe på ham liksom for å, at liksom, ja, og se du er konge, og tjohoi, nå kan du late som liksom at du er Gud. De la ikke liksom bare en kappe på ham, de la en skinnende kappe på ham. Bare for å gjøre det ekstra, håne ekstra mye. Ja, den der fine Jesusen deres. Ja, dere er noe så glorige alle sammen, at ja, dere er så hellige, er så skinnhellige alle sammen. Dette håne, det ble lagt på Jesus, alt sammen. Og han tok det, og han vet, han har prøvd i absolutt alle ting. Og de slo ham, og de slo ham, og de slo ham, og de spyttet på ham. Og de tredde den tornekrona ned over hodet på ham, med de grusomme tornene. Og så slo de ham oppå der igjen. Nok til at disse tornene gikk inn i sinnet hans, inn i hodet. Og det er som, ja, hvorfor er du så opptatt av det at de slo ham? Jeg vet du hva, det var for min skyld. Det var for din skyld. Jesus har kunnet når som helst sagt, dette her vil jeg ikke. Jeg vil ikke det her. Og så fant de ut de skulle hudstryke han også, og det er pisking. Og det er ikke en sånn liten sånn som kanskje du fikk en rapp over baken da du var den gangen som det var lov. Jeg husker jeg så det der bjørkeriset som hang. Det er jo ikke lov lenger det da. Bare sånn, men det, den gang, ja, jeg skal bare fortelle deg det at jeg fikk det aldri, men broren min fikk det. Men han trengte det. Han var vill, altså.
han holdt på å sette fyr på huset et par ganger og litt sånn, så det, han var ganske Emil. Så, men det var aldri sånn liksom at, altså det var jo ikke sånn hjemme at de slo oss på noe vis, det var det, men altså det er klart at når han sa at hvis du gjør det en gang til så får du ris, Roger. Ja, og så gjorde han det en gang til, og så, ja ja, så jeg tror ikke de tørte å ta i så mye. Men det var liksom nok å se det der riset på veggen, det var sånn, ja, men det er godt det er slutt på de tidene da. Absolutt, skal vi se, hvor var jeg? Jo, Jesus. Pisking. Liksom, jeg tenker, Jesus, han tok imot hvert eneste piskeslag, og det var voldsomt, og det var stygt. Og Jesus ble så ille tilrett at han så ikke ut som et menneske. Altså, straffa som du og jeg skulle ha, denne straffa som du og jeg skulle ha for alt vi har gjort, den ble lagt på Jesus. Alt sammen tok han frivillig, da han tok det imot hvert eneste piskeslag. Han kunne jo bare sagt, nei, men dette her, jeg har ikke lyst til det her. Disse folkene kommer ikke til å gidde å gjøre det jeg ber om allikevel. De kommer til å sovne på bønnemøter. De kommer til å sitte der på møte etter møte og ikke gjøre noe av det jeg har bedt dem om. De kommer til å holde på med dette her hele veien. Han kunne sagt, nei, nei, vet du hva? Vi bare tar og ruller sammen alt sammen som er kappa, og så bare begynner vi på nytt. Men fordi han elsket, så tok han imot hvert eneste slag, hver eneste hån, hver eneste, alt de spyttet på ham, og de dro i ham, de dro ut skjegget hans, de dro ut håret hans, hvis du synes du har det fælt, sjekk med Jesus om han vet hva du går igjennom. Så tenk dette med at de pisket ham. Og kan si, altså det sies da at det var da en pisk som hadde da flere sånne tråder, sånne, flere sånne lærreimer. Og på disse lærreimene, og det er sånn, å nei Solfinn, må du snakke om det her, det er jo så fælt, og det er så stygt, og jeg liker ikke blod, og jeg liker ikke. Ja, det hjelper ikke, for sannheten må vi faktisk vite. Vi er nødt til å snakke om disse tingene her. For dette er sannheten om hva de gjorde med Jesus, hva Jesus faktisk gjorde for å kjøpe deg og meg fri. Og disse her reimene, de hadde forskjellige gjenstander på seg som var for å skade. Og når du leser i Jesaja, så vil du faktisk finne, og du vil finne også i salmene, at han var så ødelagt at du kunne se de hvite knoklene og beina på ham. Han var så ille tilrett. Og hvordan var det? Jo, det var jo ikke bare for at de hadde pisket med et lite bjørkeris. Nei, de hånet, og de slo, og de piska, og han tok hver eneste straff. Og hver eneste piskeslag, det var for alle dine sykdommer. For alle dine sykdommer. Alle sammen. Og det som var det at vi tenker, ja, han ble piska på ryggen. Men du skjønner det, at til slutt så var det ikke nok plass igjen. Så de piska han nedover armene, nedover beina, under beina, foran, bak, hele Jesus var ille tilrett. Over hele seg fikk han disse piskeslagene. For din skyld. For min skyld. Og det var en som sa, hun sa det at hun hadde bedt. Hun hadde bedt så utrolig, for hun ville ha, hun ville på en måte ha, hun ville se Jesus. Så hun hadde bedt og bedt og bedt og sagt, vis meg din herlighet. Jesus, vis meg din herlighet. Vis meg din herlighet, og vi forventet å se kongen i all sin prakt og i all sin makt og i skjønnhet, og hans nydelige hår og hans vakre øyne og ikke sant, munn og alt det her, det var det vi forventet at du skulle se. Så får jeg et syn, så ser jeg såret på kroppen til Jesus. Og i det hun ser i såret, så hører jeg, dette er min herlighet. Dette er min ære. Dette bar jeg med stolthet. Og når du så nærmere etter i dette synet, i de såra, så så han mennesker. Så i hvert eneste sår, så tenkte han på deg. Det er hans herlighet. Han er krona med herlighet. Han er krona med herlighet. Og det er så voldsomt, og det er så grusomt, og det er så sterkt, at vi har ikke lyst til å snakke om det, for vi bare, å, milde Jesus. Søte lille baby Jesus på julaften nå.
Ikke sant? Men du vet at det, vi er frikjøpt. Halleluja. Vi er frikjøpt. Det er ikke meningen vi skal bære disse tingene, for Jesus har bært dem. Det er ikke meningen at du skal bære skam og straff og konsekvenser. Og du vet at du har jo sånne ting at folk driver og pisker seg, vet du. For at de skal, liksom, de skal straffe seg selv. Selvskading og alt mulig forskjellig de holder på for liksom prøve å få straffa seg selv og få ting ut. Men Jesus har tatt det. Han har tatt det en gang for alle. For at du og jeg skal få lov til å få det som han ønsket for deg og meg, for han vil være sammen med oss. Jesaja 53, vi må jo dit da. Vi må jo det, vi kan jo ikke gå utenom, enda alle kan dette her igjen og igjen, men jeg tenker noen gang kan vi det her. Takk, Jesus. Jesaja 53. Hvem trodde det budskap vi hørte? Og for hvem ble Herrens arm åpenbart? Han skjøt opp som en kvist for hans åsyn, som fra en rot i tørr jord. Han hadde ingen skikkelse og ingen herlighet. Vi så ham, men han hadde ikke et utseende så vi kunne ha vår lyst i ham. Foraktet var han, og forlatt av mennesker, en smertenes mann, vel kjent med sykdom. Han var som en som folk skjuler sitt åsyn for, foraktet, og vi aktet ham for intet. Sannelig, våre sykdommer har han tatt på seg. Og våre piner har han båret. Men vi aktet han for plaget, slått av Gud og gjort elendig. Men han ble såret for våre overtredelser. Knust for våre misgjerninger. Straffen lå på ham. For at vi skulle ha fred. Og ved hans sår har vi fått legedom. Vi går til vers 7. Han ble mishandlet. Han ble plaget. Men han opplot ikke sin munn. Lik et lam som føres bort for å slaktes. Lik et får som tier når det klipper det. Han opplot ikke sin munn. Han kunne jo ha protestert. Ved trengsel og ved dom ble han revet bort. Men hvem tenkte i hans tid at når han ble utryddet av de levendes land, så var det for mitt folks misgjerning skyld plagen traff ham. Jesus gjorde det her, fordi det var bestemt lenge før han ble født i en stall. Og på grunn av det her, så kan vi gå til neste kapittel. På grunn av at han har gjort det. På grunn av at han faktisk har gjort alt ferdig. Så kan vi få lov til å si, rop med fryd, du ufruktbare, du som ikke fødte. Bryt ut i fryderop og jubel, du som ikke var i barns nød. For den forlatte kvinne har flere barn enn hun som har mann, sier Herren. Det var kanskje litt vanskelig for deg å forstå, noen ganger for meg også. Men neste vers. Utvid plassen for ditt telt, og la dem spenne teppene til din bolig. Hold ikke igjen. På grunn av det Jesus har gjort, ikke hold tilbake noen ting. For Jesus har gjort dette her. Hold ikke igjen. Strekk dine snorer langt ut, og gjør dine teltplugger faste. For du skal bre deg ut både til høyre og til venstre. Og din ett skal ta hedningefolk i eie, og bygge opp igjen ødelagte byer. Frykt ikke! Du skal ikke bli skuffet, og vær ikke skamfull. Du skal ikke bli til skamme. Så kan du lese videre nedover hele her. Det er bare aldeles nydelig. Fordi han har gjort det, kan du strekke deg ut. Fordi han har gjort det, kan du bevege deg. Du kan gå så sterk som du er. Fordi han har gjort det, så kan vi ha møter. Fordi han har gjort det, så tør vi å gå og legge hendene på folk. Fordi han har gjort det. Fordi han har gjort det, så kan du få lov å strekke deg på utsida din egen komfortzone. Du kan få lov å strekke ting ut lenger enn du hadde tenkt. Du kan få lov å strekke deg ut i tro.
Og du kan få lov til å gjøre det sånn at jeg har jo ikke plass til alt dette. Hvorfor skal jeg ha så svært telt liksom? Hvorfor skal jeg ha så god plass? Ja, men gjør rom, for din konge kommer. Og han tar plass. Og han vil ha plass. Og han ønsker å fylle deg med sin herlighet. Og da må ikke vi ha trange hjerter. Da må ikke vi ha trange sinn. Da må ikke vi ha små bønner. Da må ikke vi ha sånn her, ja, månne måtte tro om du vil velsigne meg i dag. Guds tanker er så mye høyere og så mye større enn vi kan forstå. Han har betalt for det du ber om. Han har betalt for alt det du ber om. Det har han allerede løst ut. Så derfor når du har bedt, så kan du få lov å komme tilbake og si takk Herre. Jeg ser det ikke, men jeg har det. Jeg ser det ikke enda, men jeg har det. Vi strekker oss inn i det usynlige, og så drar vi det inn i det synlige med vår takk. Det er vår rett. Fordi Jesus ble pint og ble plaget og betalte prisen med hver eneste blodstråpe. Så betalte han prisen for deg og meg. Og da... Hvor gjorde jeg den her, kjære Jesus? Jeg rotet meg vekk i Bibelen her, det er samme. Han har kledd deg i en ny og skinnende kappe. Fordi han kan det. Fordi han vil det. Fordi han ønsker det. Han har tatt av deg. Alle kan ikke, skal ikke, bør ikke, må ikke. Jammen, nemmen, huff. Han har sagt, du kan fordi jeg døde for deg på korset. Så åpnet jeg og banet jeg veien like inn til Faderens hjerte. Og du kan få lov å komme og be om akkurat hva du vil. Og jeg tenker det er jo det som er bånd og grunn i hele evangeliet. Det er at vi må hele tiden ha blikket festet på det at Jesus har åpnet veien. En ny og levende vei. Jesus har åpnet. Derfor kan vi gå. Derfor kan vi utvide teltpluggene. Derfor kan vi strekke oss ut. Derfor kan vi bevege oss. Derfor kan vi gå i tro på at ja, jeg ser det ikke, men det er mitt. Jeg ser ikke enda, men det er mitt. Jeg forstår ikke, men det er mitt. Jeg har veldig lyst til å bare fortelle hvor stor kraft det er i å rope på Jesus. Og dra til deg, altså tilliten av det der med at du roper på Jesus, for det representerer alt han har gjort på korset. Det er jeg som fortalte meg for en god del år tilbake. Du fortalte meg en historie, eller det var hennes, det var helt sant. Du er veldig pålitelig, men du trenger ikke å vite hvem det var. Men det hun opplevde, det var det at hun var en ung, veldig pen, attraktiv jente. Single og så videre. Og hun hadde vært ute og hadde bare vært liksom ute på en fredagskveld og så og det som skjedde var det at når hun satte seg i bilen så var det en som fulgte etter. Og han hadde ikke gode hensikter. Så han kjørte etter henne. Og hun prøvde å kjøre fort for å komme seg unna, men hun kom seg ikke unna. Og hun visste at dette her var en veldig farlig situasjon, for hun kunne kjenne det i sin ånd. Hun kunne kjenne det så tydelig i sin ånd at dette er denne mannen vil meg ikke noe godt. Og hun kunne, altså, du vet følelsen, jeg trenger ikke å forklare den for deg. Men i hvert fall så til slutt, og hun kjører, men så til slutt så parkerer hun. Jeg er veldig usikker på hvorfor hun måtte parkere, men hun måtte i hvert fall parkere. Og hun stopper, og han stopper bak. Og hun kjenner at nå er jeg ikke trygg, for nå kommer han ut av bilen. Og i det han kommer ut av bilen, og hun ser ansiktet hans, så kjenner hun på dette her, denne utrolige ondskapen. Hun vet at han er ute, fordi det er en ting han skal. Han skal
han skal, om han skal ta livet eller altså hva han skulle gjøre meg utover det, men det var i hvert fall hun visste at jeg kommer ikke levende ut av det her, ut av denne situasjonen. Hun visste det så tydelig og klart. Og i det han kommer imot ruta hennes, og hun ser ansiktet hans, og det truende og det skremmende, og i det hun ser ansiktet hans, så ser hun tilbake, og så roper hun fra hele sitt hjerte, fra hele dypet av sitt hjerte, så roper hun ut, Jesus, hjelp meg! Og mannen bare bråsnur, setter seg i bilen, og kjører av gårde i full fart. Påkall Jesu navn. Det en sånn kraft i hans nærvær. Det en sånn kraft i det at han faktisk han kan redde deg ut av hva som helst. Det en sånn utrolig kraft. Jeg har en annen venninne, hun var ute. Hun hadde først hadde hatt et syn hvor hun faktisk hun så egentlig at noe kom til å skje. Men hun tenkte, det her stemmer ikke helt. Det det, liksom, du ikke så, det ikke så sånn, du tenker, ja, nei, det var litt voldsomt. Det var sikkert bare en drøm. Det var sikkert bare. Og så hun ute og kjører bil. Og i det hun kjører, så skjer det så at det en annen bil som kommer, så hun sånn at hun selv blir vippet ut av veien. Hun kommer ut med hjulet ut i kanten. Og så plutselig så kjenner hun igjen, dette her akkurat det samme som jeg drømte om. Og hun har så høy hastighet at hun vet at dette går ikke bra. Ikke det hele tatt. Og i det hun forstår det at dette ikke går bra, så vet hun at hun på rett i retning et tre. Og det går ikke bra det. Altså om du kjører 30, altså, så det normalt sett, det går bare ikke bra. Men hun skjærer ut, jeg tror hun lå igjen kanskje rundt en 60 eller noe sånt nå. Hun skjærer ut og hun ser tre komme imot seg, og hun husker hva hun har sett og drømt. Hun tenker, nå er det over med meg. Nå er dagen min kommet. Nå er det slutt. Det ingen måte jeg kan unngå dette her. Jeg alene i bilen. Dette her kommer rett på. Og i det hun skjønner at dette her sånn, så slipper hun ratt og så løfter hun hendene og så roper hun, Jesus! Og så husker hun ikke noe mer. Så kommer hun til seg selv. Litt fortumlet. Og oppdager, bilen totalvrak. Hun ikke skadet i det hele tatt. Bilen helt ødelagt. Hun sitter fortsatt på samme sted og ikke blitt kastet ut av bilen på noe som helst vis. Den der sikkerhetsgreia den hadde jo ikke slått ut skikkelig heller. Den kunne ha skadet i stedet. Men hun har ingen skader av noe som er slag for Guds kraft. Er han ikke sterk nok? Skulle han ikke se din sak? Skulle han ikke klare å ta vare på deg? Skulle han ikke klare å helbrede deg når han har betalt prisen for deg? Han har betalt prisen, den dyrebare har tatt hvert eneste slag, hvert eneste hån, hvert eneste alt sammen, for at du skal gå fri. Vi må stole på ham. Stole på at Jesus er fullt ut i stand til å skjære bort det som skal skjæres bort i livet, og gjøre deg sånn at du kan faktisk gjøre det han har bedt deg om å gjøre. Jeg fortalte jo, ikke sant, vi hadde jo den der runden før i helgen om dette her, denne helbredelsen. Hvor da reaksjonen når dette mennesket ble helbredet var ganske så voldsom. Astrid var jo ikke her, så det var ganske spesielt fordi at det var en ganske akutt situasjon her på fredag, og jeg kaller opp et par stykker til å be, og etter Det tok jo litt tid, det var ikke så enkelt egentlig, for det er noe med det at vi må bruke tid når folk er syke, det kan ikke være sånn quick fix. Vi må bruke tid til de faktisk er friske, men i hvert fall da, så benytter jeg anledning til å lære opp. Og denne ene personen har jo da fått en gave til å be for syke, men har ikke fått lov å teste den utenfor bruken ordentlig enda. Må jo læres opp, sant? Og i hvert fall da, så når beskjeden kommer at det er ikke smerte igjen i det hele tatt, så hører jeg bak han. Nå, jøss! Og de svære øya! Hva? Hæ? Er du bra, liksom? Hæ? Jeg er ikke det du ba om, da.
Hvilken kraft vi har i Jesu navn. Hvilken kraft vi har i Jesu navn. Vi må tro faktisk at han er i stand til å gjøre det vi ber han om. For han har kjøpt oss. Han har betalt for det. Han har betalt for helbredelsen han. Det er bare vi som må forløse den. Vi må passe på at vi har øya våre fiksert eller fokusert på at Jesus har gjort det ferdig. De gode nyhetene er at du er hellig og ulastelig og ren, og du er god nok til å be for folk. Du er god nok fordi han har gjort deg god nok. Du er rett ferdig gjort. Rett ferdig gjort. Hvor mye har du tenkt å legge til? En gang til. Er du her? Du er rett med Gud. Du er ferdig. Og det er gjort. Ja, men så gå i det da. Gå i det at det faktisk er ferdig. Jesus han sa det er fullbrakt. Det er et ord som man nesten ikke bruker lenger. Men Jesus han sa, vet du hva, jeg har betalt prisen for deg. Jeg ble pint, jeg ble såret, jeg tok straffa di, jeg tok alt sammen. Ta imot. For det er en gave. Takk, Jesus. Min elsker, det er min og jeg er hans, står det her. Han har gitt hele seg til deg. Hele seg har han gitt. Tror du det? Sikker? I ham er dere blitt fylt. Han som er hodet for enhver makt og myndighet. I ham er dere også blitt omskåret. Jeg er i Kolosserne 2. Du har det. Du har alt som trengs. Fordi at han har gitt deg det. Han har kjøpt det til deg. Han har sett deg fri. Han har forløst det i deg. Og ønsker å forløse det gjennom deg inn i andre. Kapittel 3. Er du da reist opp med Kristus og søk det som er der oppe, der Kristus sitter ved Guds høyre hånd. La deres synd være vendt mot det som er der oppe. Ikke mot det som er på jorden. Ha blikket festet på Jesus. Ha blikket festet på korset. Ha blikket festet på det. Jeg skal avslutte. Det er godt minutt å tenke, Solfrid, er du holdt på med? Men jeg vet at det jeg snakker er rett til en person som er her. Og jeg vet at jeg må bare gi akkurat det som kommer. Selv om du synes det kanskje er rotete, så får du ikke hjelpe. Jeg må bare ta det jeg kjenner Gud gir meg. Men jeg skal avslutte med å fortelle. Før i dag, fordi at sånn som på disse helgene, så er det sånn at... Er det sånn at på formiddagen på søndag så har vi vitnemøte, og det er så utrolig nydelig å høre når folk gir tilbake, både til menigheten, men også til Jesus, hva de har opplevd, når de er villige til å fortelle og sette ord på. Fordi at det som er det at hvis ikke du er villig til å gi Gud ære og fortelle hva som har skjedd, så røver du æra fra Gud, faktisk. Og det er stolthet som gjør at du holder det tilbake. Du skal gi det du har fått. Men uansett, så det var kanskje noen av de som var her, som jeg har jo sluttet å bry meg, jeg tydeligvis. Så jeg fant meg en krok bak her, og jeg bare la meg ned. Fikk et spørsmål da, har du lagt deg ned selv, eller har Jesus lagt deg ned? Jeg har lagt meg ned selv, se. Så la jeg meg bare ned selv, og bare lukket øya. Og så hørte jeg på de som fortalte. Det ene etter det andre. Vitnesbyrd. Vi har to helbredelser på fredag. Og Anne-Grete som driver og kaster skinnene, for de passer ikke lenger. Ikke sant? Og et kne som plutselig, så du kan knele igjen. Altså, du hører disse tingene, folk forteller, og du kjenner i hjertet ditt at Gud, drømmer jeg?
det sant? Er du her? Altså, ja, jeg vet jo, men altså, jeg skjønner tanken. Og jeg tenker, og jeg ligger der og bare hører på, og hører på, og hører på, og bare kjenner på en sånn takknemlighet. Og så kjenner jeg liksom det at det noe som begynner å skje i mitt system, da. Og jeg kjenner at det liksom noe som på en måte bygger seg opp, en sånn både takknemlighet og alt som Men så på en måte så stenger det. Så bare sånn, åh! Og jeg vet ikke om du har kjent det når du på en måte, nå innenfor Gud, så bare, det er noe som låst. Men så plutselig så var det sånn at det var noe i meg som bare sier, rop Jesus. Rop på navnet Jesus, påkall navnet Jesus. Og det sånn kraft i det navnet, at du kan løse absolutt alt som Og i det jeg kjente at jeg klarte, og jeg tenkte, jeg vil bry meg ikke, jeg bare sa, Jesus, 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 igjen og igjen og igjen, så kjente jeg at det var noe som brast. Og når det brister, da får Jesus komme til. Jesus ble knust for at vi skulle få alt det her. Jesus ble knust. Han var leirkaret. Han var den som ble krukka, som ble knust. Han ble knust for våre overtredelser. For at vi skulle få det som Gud hadde tenkt. Han ble knust. Og når du lar deg knuse ved å påkalle han som ble knust, så vil lyset komme ut og skinne. Og når jeg lå der, så tenkte jeg, hva skjedde nå? Hva skjedde nå? Hva skjedde nå? For plutselig så tenkte jeg, er det noen som har skrudd på lyset? For fra liksom at jeg var sånn, så plutselig så var det var så lyst. Det var noe som var så lyst, det var så lyst, og så lyst, og så lyst. Jeg tenkte, hva skjer? Har sola begynt å skinne? Tenkte jeg. Og så tenkte jeg, nei, jeg vet jo hvor jeg hen. Jeg er jo ikke noe sol her. Her er jo ganske ille vær i dag, faktisk. Men vet du, når du påkaller navnet Jesus, så påkaller du alt han har gjort for deg. Påkall navnet Jesus. Påkall navnet Jesus. Tenk du har ikke lov å bruke det ordet heller, men det altså, for det har blitt misbrukt, men det altså meditert på ordet. De har stjert det ordet fra oss. Å meditere på ordet er det ikke å sitte og lage sånne rare sendbevegelser, og jeg vet ikke alt de kaller det for noe. Å meditere på ordet er jo grunnene på skriften, å tenke på hva han har gjort for oss. Hva han har gjort for oss. Og når du forstår hva han har gjort for deg, hva Bibelen forteller i skriftsted etter skriftsted, hva han har gjort for deg, så må du forstå din verdi. Og i din verdi, den er så enorm, at han har sagt, be om hva du vil. Be om hva du vil. Og hvis du tror at han har hørt deg, så vet du at du har fått de tingene at du har bedt om, står det. Det gjør det, står det. Det som kjenner Bibelen. Det står faktisk at hvis vi tror at han har hørt oss, jeg vet jeg ikke siterer 100%, men det står at hvis du tror at han har hørt deg, da vet du at du har fått de tingene som du har bedt om. Og da kan du bare si takk. Og si takk. Og si takk. Kom fram for Gud med lovprisning og takk. Lovprisning og takk. Lovprisning og takk. Og derfor ble det sånn, Kenneth. At når vitnesbyrda kom, og det begynte å dra ut og dra ut, så var det sånn, nå må vi ha lovprisning. For nå må vi gi Gud ære og takk tilbake. Nå må vi ha lovprisning for det han har gjort i menneskers liv. Nå må vi gi rom for lovprisning. For vi liker å prate og fortelle og fortelle, og alle vitnesbyrda er like viktige. Alle er like viktige. Men det er så viktig å gjøre rom og tid når du kjenner i din ånd. Nå er det tid for å lovprise og si takk. Og gi takk tilbake for alt han har gjort. Han har løst mennesker denne helgen. Han har faktisk brukt mennesker til å kaste ut den litt sånn, hva er disse dæmonene som ikke finnes i Norge, da, kun i Afrika. Ja. Jeg har ikke sendt dem til Afrika, bare så du vet det. Ja. Jeg har sendt dem et helt annet sted. Ja. Ha blikket festet på korset, det er vel det jeg bare prøver å si. Ha blikket festet på det Jesus har gjort. Det han har gjort.
Har blikket festet der når du går ut på mandag? Når du går ut på tirsdag, når du går ut på onsdag? Har blikket festet på det? Ikke, åh, jeg har fått en ny nådegave! Åh, jeg liksom, jeg føler og jeg kjenner og jeg har hatt et syn og alt dette her. Det er ikke det du skal ha blikket festet på. Åh, det brant så veldig i den venstre tåa eller et eller annet sånt. Nei, det er ikke det som er fokuset vårt. Det er bare noe som er vanlig, det er det normale kristenlivet. Men det vi har blikket festet på, det er korset og korsets kraft. Og hvordan Jesus hang på et kors, helt frivillig. Han ble naglet til korset. Og det var kjærligheten som naglet han dit. Tenk deg å bli hengt opp når du ikke har på et flisete kors. Når du nesten ikke har hud igjen på ryggen. Jesus la seg frivillig på det korset. Han sa, far, tilgi dem. For de vet ikke hva de gjør. Han ba for sine fiender. Han ba for de som hang ved siden av. Han ba for den ene tjuven som hang der, som ikke hadde rekke, hverken å døpt seg, eller blitt åndsdøpt, eller bekjent, eller han hadde ikke fått rødde opp i noen ting. Han hadde ikke fått hive ut hverken av gudene sine, eller noen ting. Han hang jo bare der. Han fikk lov å komme til paradis. Den andre, Jesu nærvær, og så det ikke. Men jeg, som det jeg har lyst til at du skal sitte igjen med etter denne helgen, er en takknemlighet til hva Jesus har gjort. Og hva han kommer til å fortsette å gjøre. Og når du går ut i hverdagen, så husk hvor verdifulle disse menneskene du møter er. For de er alle kjøpt av Jesus. De vet det bare ikke enda. Og vi har et evangelium å gi dem. Vi har gode nyheter å gi dem. Gud har forsonet verden med seg selv. Så han tilregner dem ikke synd. De trenger å ta dem imot. Så vi har så gode nyheter. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Jeg har litt lyst, kan jeg fortelle bare litt sånn litt, jeg har så lyst til å fortelle bare for å gi Gud ære. Går det bra, eller sovner du? Sovner ikke? Ja. Jeg vet jeg har kamera på, men jeg kommer til å slå det av, fordi at dette er internt. Altså, jeg kommer til bare til å kutte vekk det jeg sier nå. Jeg har bare lyst til å fortelle, for jeg fortalte til noen, jeg bare synes det er så enormt å se hvor stor kraft Gud har. Og dere skjønner det at nå forteller jeg en intern historie, sant? Noen av dere har jeg fortalt det til, men jeg synes det er så, jeg synes det er så utrolig vakkert og så stort. Vi er jo så heldige at, altså Bjørn og jeg da, og er så heldige at vi får lov til å komme til Saron i Hokksund. Og Sølvi som sitter på siden der er jo leder der, hvis dere ikke har fått med dere det. Hun er her som Sølvi. Ikke som leder, men det er veldig stort å møte både henne og Arne som står der i bresjen, og det er ikke lett der heller. Det er ikke lett å stå alene i en liten menighet. Det er ikke lett når du ikke vet helt, skal jeg låse døra, eller skal jeg prøve litt til? Takk og lov, de valgte å prøve litt til. De valgte å si at ja, vi skal ha en bønnehelg, var det vi kalte det. Og lurte på om jeg kunne komme da. De valgte, selv om de ikke hadde ressursene, selv om de ikke hadde alt det her, så tenkte de, ja, ok, vi gjør det. For de hadde vært og bedt. Altså, de har et bønnemøte hjemme etter hvert, så de har en bønnekafé. Og det som er så nydelig er jo det at i denne settingen her, sånn, så får jeg lov å komme, og noen flere andre også. Og så kommer det jo masse folk som ikke, jeg vet ikke helt hvordan de kom dit. Hvem er som inviterte dem egentlig? Er noen som vet? Kanskje det var Gud? Det kom i hvert fall masse folk. Det ble en utrolig nydelig helg, og der var det en ung jente som ble frelst. Og det er henne jeg har lyst til å fortelle om. Fordi hun er ung, og fordi hun er ungdom, så er det internt. Jeg har bare så veldig lyst til å fortelle. Fordi jeg bare ser hvor stor Guds kraft er. Hun ble herlig frelst. Altså, da mener jeg ordentlig. Altså, sånn ordentlig. Altså, det er noen som sånn, ja, frelst, bryr seg Gud, halleluja, to hei, ikke sant? Og så er de der. Og så kommer de innimellom, og så er de. Men hun her ble da radikalt. Det var radikalt. Det var med tårer, det var med alt. Og i det hele tatt. Og så med en gang så lærte vi hvordan hun skulle legge hendene på folk og be for dem. Det gjorde vi med en gang da.
forklarte om tungetale, og så bare viste oss om det funket og sånn, ja, i det hele tatt. Og så ble jeg med på et ungdomsmøte senere, så vi fikk ordnet med resten med åndstoppen og det, og så talte i tunger og alt det der. Ja, for vi må ha med en gang Bibel, ja, og dette her. Eneste vi ikke har fått med seg, er dåpen i vann. Og Men du ble totalt forvandlet på innsida. Fordi Gud er Gud, og Gud har omsorg. Når Gud selv kommer inn i øreklokkene, når Jesus presenterer seg for en 18-åring og bare sier, jeg er den jeg sier at jeg er den som fyller alt i alle, jeg er din Gud, som gjør at du får kraft til å reise seg i klasserommet, og vet du hva? Hun fikk applaus. Applaus fikk jeg av hele klassen. Dere skal få kraft i det den hellige ånd kommer over dere til å være mine vittner. Og jeg synes det er så sterkt å kunne få lov krafta i vittnesbyrdet, krafta i disse historiene, og få lov å fortelle at vår Jesus lever. Vår Jesus har tatt alt. Han har helbredet absolutt alt, til og med harddisken er totalt slettet for deg som bruker det språket. Hun er en ny skapning i Kristus Jesus. Guds kraft. Jesus betalte for at hun skulle være fri. Og fordi noen var lydig og åpnet døra, så har vi en bønnekonferanse. Halleluja. Vi kan risikere at det kan bli mange som plutselig kommer og inntar Saron i Hokksund. Fordi at noen var lydig og sa ja, vi åpner døra, vi ber, vi inviterer noen, vi gjør det, vi bare gjør det. Klar over det, Sølvi? Vi har reddet den jenta. Med deres lydighet så har dere reddet den jenta. Tenk bare en eneste liten handling fra oss. Fordi han har gjort det ferdig. Fordi vi vet hvem vi tror på. Fordi korsets kraft gjelder fortsatt. Fordi vår Jesus lever. Fordi vår Jesus beveger seg iblant oss i dag. Fordi han bærer ikke lenger såret på ryggen, men han bærer naglemerkene, og han bærer dem med stolthet. Se i begge mine hender, og jeg tegner deg. For alltid han tegner deg. Og der har vi sangen igjen, han elsker oss. Det er hemmeligheten. Han tok til slaget for deg. Han tok til slaget. Og når som helst, så kan du bare merke at lenkene dine bare faller. Når som helst. Fordi Gud er Gud. Amen. Vi ber sammen. Dere er så alvorlige. Dette er jo seier. Dette er jo fest. Halleluja. Yes, halleluja. Takk, Jesus. Jesus, du himmelens Herre. Jeg bare lovpriser deg. Takker deg for hver eneste piskeslag du tok. Jeg takker deg for hver eneste spott og hån du tok. For hver smerte du bar. Jeg takker deg her at du tok den straffa som vi skulle ha. Jeg takker deg, Jesus, for at du er den som setter fri fra lenker og bånd. Du er den som ærer de små detaljene som vi gjør. Og du gjør det om til noe stort, Herre. Du er den som gjør at vi kan leve, at vi kan gå, at vi kan stå, at vi kan bevege oss. Du er den som løser oss. Jesus, hjelp oss til å ha blikket på deg. Og ikke på manifestasjoner, ikke på tegn og under og mirakler. Selv om vi vil ha dem også. Men hjelp oss til å ha blikket på det. På deg. På det fullbrakte verket. La ingen lure oss, Jesus. Beskytt oss, så vi holder oss til det rene evangeliet. For det er der kraften er. Det er der kraften er. Den samme kraften som reiste deg opp ifra det døde, Jesus, den bor i oss. Takk, Herre, at du har forsonet verden med deg selv. At vi kan få lov til å gå ut og fortelle de gode nyhetene. Og så kan vi redde en ung jente her, en gammel mann der. En alene mor, hvem som helst, kan vi bare fortelle
at du har tatt alt sammen på deg, Jesus. Takk at det er kraft i korset. Det er kraft i blodet. Det er kraft i dine sår. Ved dine sår har vi fått legedom. Det er kraft i ditt fullbrakt. Hjelp oss til å tro deg og gå på det. I Jesu navn. Amen. Amen. Hvis du kjenner for å prise Jesus, så bare slipp deg løs. Han elsker deg.